Hei, velkommen til en helt ny episode av Klokkelandslaget, din foretrukne podcast om klokker. I dag så tema at mulig rart. Vi har faktisk ganske mye spennende å snakke om, fordi det har skjedd ting siden sist. Det har jo gått et år siden sist, holdt jeg på å si. Eller, altså, siden sist vi spilte inn, var det for den episoden dere hørte på forrige uke. Den spilte vi jo inn før vi tok juleferie, så det var jo bare lureri rett og slett. Så dette jo vår første innspilling i året 23. Det det. Du klar, Henrik? Jeg føler meg veldig klar. Hvis det noen som ser på, det har blitt video av dette her, så ser de kanskje det at vi prøver oss med en litt annen løsning i dag. Så blir det også litt sånn litt rar video, så får vi bare unnskyld oss med at det første gang vi kjører det opplegget med at jeg sitter hjemme i min kjære hjemby i Fredrikstad, og så... Ja, får vi bare gønne på å se hvordan det blir. Jeg tipper det går ganske bra. Vi skal, frykt ikke, vi skal fortsatt være sammen i studio, men hvis vi plutselig kommer på, dette kunne vi bare spille inn i dag, så gjør vi det på video, for da slipper faktisk kun Henrik å kjøre inn for en time i Oslo, så man sitter masse kø utover. Masse kø. Kaster bort masse tid. Ja. Så dette funker, og det håper vi funker for det som ser på også. Har du noen nyttårsforsetter, Jon Henrik? Kjøpe færre klokker. Nei, da, jeg har ikke egentlig det, altså. Ja. Nei, jeg mener egentlig ikke det, altså. Ja. Nei, jeg har blitt såpass voksen at jeg har ikke noen nyttårsforsetter, men hva med deg? Du bare pålegger de på andre. Nei, jeg har heller ikke det. Så... For et spennende spørsmål. Det kommer. Kjempespennende. Ja. Men det som nye år kan bringe er jo ikke bare videoinnspillinger av podcast, men også nye klokker. Vi snakket jo litt om hva man kunne forvente i forrige episode, men nå har vi allerede fått noe. Og jeg må si noe av det første. Jeg vil bare si en annen ting vi nevnte i forrige episode, var vel at jeg har fått meg en ny klokke. Og den har faktisk kommet tilbake nå siden sist. Jeg kan bare vise den kjapt på kamera her. For det en Oris. Det en Oris. En veldig rar, litt sånn juleaktig Oris med rød... Det ser som den kom opp av denne vulkanen på Island. Ja. Neida, den gir med rød urskive nederst, og så gradient mot sort på toppen av urskiven. Ja. Nei, altså, den gir jo ikke noe mening som sånn... Som klokke, så vil jeg jo si at, eller som produkt, så vil jeg jo si at den gir ytterst lite mening, da. Fordi den jo alt for dyr, og alt for sær, og liksom de har brukt den der vanlige, klassiske pilotplattformen sin, da. I stedet for eksempel ProPilot X, som den litt mer moderne... Ja, den snakket vi også om med han Jørgen når vi var her for noen episoder tilbake. Man synes det kanskje ikke ga så mening, selv i grunnversjonen, det produktet. Men her har de også da ikke gått for den moderne ProPilot X, men heller valgt den mer klassiske ProPilot og kjørt på med rød skive og karbonkasse. Og ja, det en veldig merkelig... Men jeg elsker hvordan den ser ut, og det det som liksom det deilige da. At den bare helt fantastisk, jeg bare så bildet av den, og shit, den kul. Så... Det som bra med din samling, Henrik, det at den røde tråden at det veldig lite rød tråd. Ja, det kan du tidvis. Tidvis. Hvertfall hvis du tar det på de to ekstreme punktene, hvis du har liksom øverst, har du Arlan Gonzøne, og så har du en helt spacet Oris på den andre siden, ikke sant? Ja, så en del kvarts. Og en del kvarts, ja. Ja. Så, yes, nei. Det er bare et lite innspill nå, før vi setter i gang. Nei, men det gøy all den. Jeg liker den. Er det? Gøyal, det også den nye Bell & Ross Alain Silberstein. Synes du det var bra overgang? Ja, det var helt vild. Den kommer ut nå i dag, eller blir tilgjengelig for salg, for nå spiller vi en dagen før dere hører på denne episoden, eller dagen før denne episoden her blir sluppet. Mm. Så den kommer faktisk ut nå i dag på mandag. Var det klokken 3 eller noe sånt nå? Og det jo en sånn... jeg tipper noen har sett litt bilder av noe sånt på Instagram, for det jo en klokke man legger merke til. Det jo et samarbeid mellom Bell & Ross og Alain Silberstein, som en fransk... ja, ikke sant? Og, for det litt viktig. Det jo i regi på en måte da, av Grail Watch, som et
Ja, jeg slet egentlig litt når jeg skrev en artikkel om på Tidssonen, litt hva egentlig Grail Watch, eller hva, skal man kalle det en butikk, eller skal man kalle det et konsept, eller det, hva tenker du, Nikolai? Det liksom som de andre tingene til vedkommende, at det både det noe og noe annet, holdt på å si, det to ting. Mm. Jeg vet ikke helt hva de to tingene Nei, det så mye sånne flytende grenser nå, eller overganger på, hva, på ting i klokkeverdenen om dagen. Mm. Men det Wake Nei, men, Det Wake Co, som grunnlegger av to magasiner, The Rake og, eller først og fremst av Revolution, vil jeg jo si, som kom for mange år siden, også The Rake, som jeg tror du nesten vet litt bedre hva enn som også, det jeg som gjør. Det jo herremagasin, han sa. Ja. Ikke den der med sånn midtsiden. Nei, jeg tenkte med masse lett ja. Toppløse jenter og... det det ikke er. Det er jo også det herremagasin i følge med stil. Okay. Så, og livsstil altså typ biler, sigar dressjakke, det jeg ser for meg når jeg hører The Rake hvertfall, og så det jo en gigantisk nettbutikk også, det skal sies ok, ja. For Revolution var jo et klokkemagasin som egentlig ja, var litt revolusjonerende når det kom, fordi det var veldig høy kvalitet på bilder, og det kanskje litt sånn The Rake at de kjører med egne photoshoots og gjør spesielle ting men nå det jo kanskje mest først og fremst nettside. Grail Watch jo da en slags idé han Waco fikk for å tjene penger. Neida, jo, det jo for å tjene penger, men det de sier selv da, det jo litt det at de skal på en måte legge til rette for å lage drømmeklokker, eller Holy Grails, da, som kanskje klokker man ikke hadde fått klart å realisere i et veldig høyt som en masseprodusert greie, men at de da lager limited editions og tilbyr det gjennom sin egen nettbutikk da. Og nå det den Silberstein Bell & Ross collaben som Bell & Ross, det et merke jeg tror de fleste kjenner til, fransk klokkemerke det også, som lager litt sånne rare eller har i hvert fall gjort mye av det før, litt sånne instrumentinspirerte klokker, ja, det jo fortsatt det som hoved geskjeften til Bell & Ross, men de har jo også lager også noen litt mer, hva skal jeg si, klassiske vintage-inspirerte klokker også. Silberstein var jo stor på 90-tallet. Eget merke det også. Fransk klokkebrand, klokkedesigner. Merket hans vel lagt ned. Jeg tror ikke de noe aktive der nå. Sånn alene? Ja, jeg tror han bare nå liksom en slags designer, og har jobbet med flere klokkemerker og gjort flere sånne samarbeid. Første Grail Watch som kom i fjor var jo også en sånn Silberstein Renaissance samarbeid av et annet klokkemerke. Så nå har de da tatt tre av Bell & Ross sine instrumentinspirerte klokker, en vanlig Treehander, en kronograf og en dykkerklokke, og så har de gitt en full Silberstein behandling da med fargerike visere og elementer på skiven. Hva synes du om resultatet? Jeg synes et par av de var ikke så fryktelig fine, og så synes jeg diveren ganske kul, for da får man den der litt om... Det blir litt lite, da, føler jeg på de andre to. Ja, den andre fryktelig kjedelig. Altså, den første, altså den time only, eller tid og dato, den jo... Den ble bare grell, og ja. Diveren kul, den morsom, og kronografen, den et sted mellom. Ja. Så jeg forstår ikke helt enig. Det ikke alt den der kassen klær. Det ekstremt hit or miss med den halvveis firkantet, eller avrundet firkantet, og så rund bezel-kassen til Bell & Ross. Altså. Hva synes du om Silberstein da? Silberstein kan være veldig morsomt. Jeg mener at jeg har uttalt meg i positive ordlag om eldre modeller tidligere, uten at det var så inspirerende at jeg husker spesifikt hvilket det var. Men jeg synes det, generelt sett så det veldig morsomt, og jeg liker jo det Waco gjør for det meste, han finner på mye forskjellige ting. Men jeg var bare inne på The Rake nå og tittet ut, om de fortsatt hadde den der nettbutikken som jeg skrøt av, at det var veldig stor. Men der hadde de fortsatt alle kategoriene på ting og sånn, men det var nesten ingen varer i kategoriene lenger. Men jeg mener at jeg har kjøpt noen derfra også. Mm. Jeg jo en sånn typisk type som på coveret av The Rake, ikke sant? Ikke sant? Ja, kanskje det hadde vært en engelsk podcast, kanskje du kunne charmert deg inn nå med å... Ja. Få noe innhold der. The Watch Speaker. Nei, det var deg i så fall.
Men det kul da. Har, jeg synes det, det var ikke dårlig. Nej, det var ikke dårlig. Det og jeg synes det er selvfølgelig en del som synes det litt sånn kjipt med alle disse limited editionene som popper opp overalt, men jeg synes vi skal huske litt på, eller tenke litt på hva Jean-Claude Biver sa for noen år siden i forhold til limited editions, det at det var kanskje mer enn at man skulle se på det som en hva skal jeg si, noe sjeldent og et samlerobjekt og noe som liksom skulle klokker har jo i senere vært veldig tett forbundet med det at man skal tjene penger på det, eller at det liksom ting som skal stige i verdi, men heller se på det som en mulighet for å skaffe seg noe som man synes fint, og som man ikke hadde fått tak i ellers. Har man liksom drømt om en Bellinross som litt mer, ikke så militær og litt mer leken, da, så det nå man har muligheten, og nå man... Det sant. Jeg synes det en fin tilnærming, og... Og det jo takket her... se på det litt sånn. Kjøpe de klokken altså, man liker. Ja. Min Oris jo også en limited edition. det må jo være verdt så mye. Så det jo en kjempeinvestering. Jeg skrapet kontoen etter å ha betalt masse strømregninger her, og skrapet den siste øre, og gikk med lua i hånden og spurte om jeg kunne få kjøpe en sånn klokke, så det... Nå skal jeg bli rik! Neida, jeg tøyser det. Ja, en annen klokke som sikkert kommer til å bli en, en god investering, som kom nå for kort tid siden, jo den nye Blancpain 50 Fathoms. Nei, er det ironisk 70, nå? Nei, altså, de har jo gått bare en vei, de... De 50 Fathoms. De som har vært, altså no radiation, sånne som har vært vellykkede, ja. Jo, men også disse tidligere, de, ja, når var det? Var det 50-årsjubileumsklokkene som kom for, ja, det må jo være da 20 år siden. Ja. Har vel også vært, blitt ganske attraktive, har de ikke det? Jeg tenker det de mest som, de der med det radioaktive symbolet på urskiven som mest popis, og den der Houdinki Limited Edition for eksempel, som kom for var det 2 eller 1 år siden, som også var meget pen, det må sies. Men det var jo fordi Houdinki sikkert gledde å kue de som ellers designer i Blancpain for å holde det sobert. Denne nye 70th year anniversary Act 1. Ja, for det kommer mer. Det kommer mer. Bakgrunnen for dette her jo det at dykkerklokken, eller det var den mest populære klokken til Blancpain, fyller 70 år i år. 50 Fathoms som ble lansert eller tilgjengelig eller presentert i, jeg husker ikke helt hvordan det var, i 1953. så de Blancpain var jo ganske tidlig ute og allerede i fjor og varslet det at nå skal vi liksom gjøre litt stas på ja, det var egentlig forventet da, vi skal gjøre litt stas på flagship-diveren sin nå i år, og sa det at det også kom til å komme forskjellige overraskelser gjennom år og nye lanseringer så jeg egentlig litt overrasket at det kom såpass tidlig, at de liksom gønner på med denne her såpass tidlig, men det jo kanskje en forklaring på det da, det at de produserer bare 210 klokker, som jo ikke egentlig så veldig mange for en sånn modell som sikkert kunne solgt en del tusen. Lett. Men det fordelt på 3 serier med 70 eksemplarer i hver. Og så det litt sånn uklarheter da, i forhold til når disse skal bli lansert, og de har prøvd å dele det også inn litt sånn, eller unnskyld, når disse blir tilgjengelige for å kjøpe. De har fordelt det litt sånn geografisk også, i ulike områder. At det, så det vel et slags sånn litt sånn overkomplisert måte å prøve å spre disse klokkene her litt utover verden, da, at ikke alle skal bli kjøpt da, i et marked, og kanskje også prøve å få litt, gjøre det litt vanskeligere for disse klokkeinvestorene. Er de på Blancpain enda da? Ja, det vil jeg jo tro. Det har jo vært grei stigning på disse, ja, de som vi nevnte tidligere da. Ja, på veldig enkelte modeller, ja. Ja, men jeg synes jo det var en bra mottakelse på dette her også. Ja, det synes jeg er litt festlig, ja. Ja, jeg også synes jo det morsomt. Jeg gjorde litt sånn, jeg spøket jo litt med det i den tidsgruppen vår, for den 42,3 millimeter. Det vel ikke det folk håpet på. De hadde vel håpet på noe nærmere 40, tror jeg. Og så det helpolert kasse, det jo ting som folk ikke vanligvis super gira på. Det står jo faktisk også på skiven
17th anniversary series 1 eller act 1. Ja, så det jo liksom mange av de ingrediensene og datovindu selvfølgelig klokken klokken 5, så det jo mange av de ingrediensene som ganske sånne som klokkefolk i ganske sånn helt i bunn seriøst ville sagt skrevet på en liste, nei dette her synes jeg ikke noe om og sånne ting, det ting jeg hater og så bare ser man at det kommer fra Blampa og så bare åh. Så jeg synes det litt morsomt da. Men, ja, det festlig. Det jeg misliker allermest med Blampa at de har skrevet at de har fått for seg at de må skrive navnet sitt på siden av urkassen på venstre siden. Ja. Det skjønner jeg virkelig ikke. Det bare ser så grelt ut. Nei, det har jo vært noe de har gjort i mange år, da. Så... Ja, men noen ting burde man aldri begynne. Og som ingen andre gjør. Nei, men det jeg nesten synes verre, eller det jeg misliker mer enn det er faktisk det når merkene setter noe, altså noe logo på lenken eller remmen eller noe sånt, nede på... Ja, på låsen? Nede der, mm. Det jo Nei, ikke på låsen, ikke på låsen. Jeg mener på, hvis du ser her da, på liksom en origin ja, her da. Altså som, Maurice gjør det. men det flere som har gjort det da, og flere ja. Kanskje liksom modellavhengig, og det synes jeg helt... Det veldig ja. Narsisistisk, føler jeg. det hvertfall ikke pent. Nei. Men jeg føler det er enda verre å ha det på urkassen, for da blir du aldri kvitt det. Ja. Altså det jo da, altså for de som ikke vet, du kan ta det med til en spesialist da, så få fylt det, og så få polert det. På en sånn som driver med microwelding. Mm. Jeg kan gjøre det etter at han har gjort det. Vi kan spørre om han kan gjøre det etter at han har gjort min vintage Rolex. Ja, det hadde vært morsomt da. Bare kjøpt den, og så børstet opp litt i tillegg. Mm. Ja, for den trenger jo børstet og så horn på toppen. Men det jo en luksusklokke da. Det jo ikke noe verdt. Det ikke noe som det luksus en... med, altså, med en helpolert finish, det egentlig det? Det jo sånn som amerikanere setter på billige biler, sånn chrome finish, ikke sant? Det. Ja, men luksus. Ja, ok da. This is luxury. Luxury. Grunnen til at jeg lo litt i sted, når du sa 1953, det jo det at det har jo vært, altså, det har vært et sånn visking på internett, i hvert fall. Jeg så det var et av kommentarfeltene, jeg husker om det var på Houdinki, eller om det var på... eller hvor det var, så var det noen som mente at det kanskje, at de kanskje burde spart den her til den egentlige 70-årsjubileet, mm-hmm. altså om ett år, eller et år. Mm. Det fordi, men fordi det var jo en sånn bruker på Instagram som hadde postet utskrift av patentet fra United States Patent Office, hvor Blank Basili har brukt 50 Fathoms navnet in commerce, Så der står det, used in commerce since August 1954. Navnet da. Ja. Og den søkte de om i 1955. I USA da, i hvert fall. Mm. Og det, men altså, det kom jo helt an på, det var jo han Nicolai på Instagram, som postet mye sånne patenter og kule ting. Eller interessante ting da. Ja. Som hadde gravd frem denne i USA. Mm. Så det da var det noen som mente at det kanskje var litt tidlig å ha sånn anniversary men det er veldig usikkert det her når det kom og sånn, jeg har sett flere så har det i hvert fall en klokke på aksjonen som påstod at den var fra 1953 så hvor det stod 50 Fathoms på skiven så ja. Det kan hende at de bare var sent ute med å sende det patentet men det en sånn morsom observasjon der, for det jo ikke akkurat i når Blampa kom som liksom har vært diskusjonen andre steder eller sånne artikler sånn der hvem kom først Submariner eller Blampa det vel heller ja, det som var diskusjonen for noen da nå vet vi jo jeg tror vi alle er ganske enige om resultatet altså var Blampa først som med den første profesjonelle dykkerklokken ellers var vel Omega ute med noen vann med noen sånne dykkerklokker som de senket ned i Lake Geneva ganske mange år før. Nei, det jo liksom som det meste... Men digresjon da, men bare sånn til sammenligning, så sjekket jeg når Omega Speedmaster-navnet ble registrert, og det var i 1957 da. Ikke sant? Og det var jo da de lanserte modellen, sånn offisielt også. Nei, det jo så mye sånn i klokkeverden da, mye også definisjonsspørsmål, hvem som først, ikke sant? Hva telles? Er det når ting blir tilgjengelig i markedet, eller er det når en eller annen dude sitter på et eller annet lite kontor i Schweiz og
begynner arbeidet, eller, eller lager den første prototypen, eller den første, altså. Det mye forskjellige historie, vinklinger på den samme historien. Det altså primeksempel, eller primeksempel. Et godt eksempel Panerai. Jeg tror jeg vet hva du skal si. Ja. Nok om det, kanskje. Men generelt sett... Apropos Omega. Altså, det, altså, apropos Omega. Men jeg vil bare si en ting til om den Blanc Pan, fordi nummer en, fin klokke. Nummer to, hvorfor måtte de sette anniversary på urskiven og skrive det rett ut? Det liksom sånn, det nok å ta det på baksida. Ja. Og så Series 1. Hvorfor skjer det noe? Nei, altså. Ja, ja. Det en klassik... Vite at det noe spesielt, vet du. Når det var det. Så dyr klokke. Det var det. 150 000, eller rundt 150 000 det vel prisen her, så... Mm. Ja. Vi får se hva året bringer videre. Kanskje vi får noen sånn... kanskje de lager en sånn skikkelig tro... Ikke replika, men gjenskaping av den faktisk første. Litt sånn som den som ligner på den Belovan som kom i fjor, eller den der Mealships lignende saken. Det hadde vært festlig. Jeg synes det virker som om Blancpain egentlig litt sånn at de vet godt hva folk, eller hva en del samlere egentlig vil ha, og så holder de litt igjen. Det sånn, eller holder ganske mye igjen da. Virker det som. Mm. For de kan jo når de vil, men ja. Ja, det så vi jo med No Radiation i mars 2021. Mm. Så, ja. Nei, men ok, da jeg klar til å rulle videre på Omega. Omega? Mm. Ja, nei, for vi har jo et litt notat her, og da, for det jo en ting som har vært litt aktuell med Stoltenberg. Han var jo, hvor var det han var, Nikolai? Han var på... NHO års NHO konferansen. Og da blir vi gjort oppmerksomme på at han hadde på seg Omega Aquaterra. For Finansavisen var der og dekket I vente. Ja, og angivelig så var det da at det gikk det var at det var en liten snakkis denne klokken. Ja, hva gikk det på da? At du synes det var en... Det var fordi jeg tror... det var ikke så mange som visste at han hadde det. Angivelig. Nei, nei. For vår podcast-sjef poengterte at han ikke trodde det var så mange at, som visste at han hadde denne klokken. Og han meldte også at det var, var det sånn en del prat om dette blant folk med klokkeinteresse på eventet. Og det jo festlig at folk snakker om klokker på eventet når de har pause. Mm. Nei, kanskje vi skulle vært der neste år. Det var kanskje der vi skulle vært. Livepod på NHO. Livepod. Wrist check. Men ja, for de som lurer på helt spesifikt hvilken modell det er, så er det, vi må finne fram referansen, men det jo den der, en klassisk Aquaterra med sølv urskive og bare helt plain. Når du sa Aquaterra, så tenkte jo jeg at det var en Seamaster Aquaterra Railmaster, jeg vet ikke, men det var det jo ikke. Du har trent opp til å tenke det. Altså den gigantiske klokken som Jon Henrik har. Men det jo en litt sånn, hva skal man kalle en sånn Aquaterra, hvis man ikke har sett den? En litt sånn, jeg vil si det en slags, Oyster Perpetual-aktig klokke, vil du kalle det? Eller en slags... Altså en slags luksus-sportsklokke. Det er jo det, men litt mer folkelig og mindre provoserende. Ja. Selv om den ikke nødvendigvis koster noe særlig mindre. Jo, akkurat mindre. Den koster vel en del mindre, gjør den ikke det da? Ja, men, det altså, eldre, ja, men tilsvar, altså nyeste modell i dag koster jo nærmest like mye som en OP da, pris for oppgang som skjedde nå i januar igjen. Ja, det kan nok stemme. Har vi nevnt det for øvrig? Det tror jeg det fikk vi jo ikke med. Nei, det stemmer det. Det har vært en prisoppgang nå hos Rolex og hos Tudor
og egentlig flere merker har det ikke det? Jeg har vært på Rolex. Ja, det folk bryr seg om. Det det folk bryr seg om, og var det rundt en 10 det var ganske mye, var det en 10-12% eller noe sånt da? Var det 10%? Som gjemt over. Det varierte jo litt selvfølgelig da. Det var noe, var det mest på bicolor det var nå i denne omgangen her, var det ikke det? Eller? Ja, det var det var ikke så mye på stål. Det var ikke mye på stål, nei. Nei. Så nei, men why not? Det, nei, altså, ja. Det får så være. Ikke sant? Mm. Så... Men det morsomme da, med denne Stoltenberg-klokka igjen, hvis vi skal fiske oss inn tilbake på det der. Mm. Fiske oss inn, faktisk. Så fant jeg faktisk en gammel tråd på tidszonen, hvor den observeres allerede i 2011, hvor det, om du da spekulerer om det en Omega Aquaterra. Ja. Så det kan ikke være veldig nytt at han har den klokken, og så har den vært spottet av Norwegian Watch Spotter, og da la han ut noe 2. august 2022. Så tydeligvis ikke nytt, men det den perfekte klokken for Jens Stoltenberg? Et spørsmål, Jon Henrik, du som klokkeekspert. Nei, altså om det den perfekte klokken. For han, vil du merke. For sånne korrupte politikere så burde det jo være en ganske dyr klokke, men nei da. Du kommer ikke noen påstander om korrupt her, det var tøys. Nei. Jeg sa på generelt da. Politikertyper for politikertyper. Neida. Jeg synes det en veldig sånn, det ikke en overraskende klokke å se på han, det vil jeg ikke si der. Det liksom sånn, det passer veldig greit med hele hans person, synes du ikke det? Litt sånn... Eller har du noen andre meninger? Altså, det en klokke som jeg ikke ville lagt merke til hvis han hadde det på en måte. Nei. Men det som... Og det kanskje litt av poenget. Man har sikkert et Hermes-slips også. Men det jo en sober utgave, så ja. Det ikke sånn man umiddelbart reagerer på heller. Det ikke Hextie, hvis noen husker det. Sånn en metallslips som gikk som en horribel fasjott på internett for ganske mange år siden. Nei, jeg synes det veldig sånn, for det første så det en litt sånn jesp-klokke, og det en sånn veldig sånn, det en fin klokke for folk som, altså, for all del, hvis man klokkeinteressert og synes dette her en superfin klokke, så why not, men det en sånn typ sånn klokke som man kjøper eller får i gave, en fin, pen klokke, eller en fin klokke. Men jeg kan også se for meg at han, liksom, så liksom, at hvordan han skaffet den her på, at han gikk inn og, nei, men at, ikke om han fikk den eller kjøpte den, men at jeg kan se for meg at det en klokke man går inn i en klokkebutikk, og så kjøper seg den, fordi man synes den fin, punktum. Mm. Og tenker den kan passe til en god del activities. Mm. Aktiviteter. Så... Ja. Nej, jag syns det är lite jäspigt alltså. Jag syns det är mer morsamt med Jag syns det är lite mer morsamt att se ja. Men tror att visst jag hade haft en sån klocka så hade jag brukt den en del jag. Säljer mig själv helt utan. Sitter du här på stream och eller på video och lyver? Är det Ja, men jag är väldigt fan av den urkassen. Jag vill kanske valt en annan skiva då. Och tagit på lite ja, Matorem. Det hade gjort sig. Jag tror inte den som de har funnits frem på Watchspotter stämmer att det är med en sån Nej, det är inte med pärlmorskiva. Nej, det är inte pärlmor heller det där då. Det är en sån där stripete teakdeck. Jag kallar det teakdeck, är sån maritim inspirerat. Ja, nej men den som den faktiska klockan tror jag har en sån Grand Seiko-aktig väldigt plain sølv urskiva med lite ja, med lite sån gule lite gulfärger. Mm. Det i hvert fall det, for jeg fant eller det ble postet, eller videre det ble linket til et høyoppløselig flikkerbilde fra 2011 i den der opprinnelige tidszonen spottingen ja. Hvor den det definitivt en plain sølvskive mm.
Nei da, jeg synes det er, det er litt, som jeg sa, litt morsommere å se på politikere og statsledere og sånn i utlandet kanskje, hvor det er litt andre, hvor man ikke er så nøkteren i, ja, sånn, ja. I, klokke, ja. I klokkevalget. Hva ville du valgt hvis du var NATO-sjef? Eller generalsekretær? Ja. Nei, si det. Da, klisjeen måtte vel være kanskje å ha en sånn der, en eller annen sånn, litt sånn militær, en eller annen diver da. Milsøb? Ja. Rolex Milsøb? Eller ville det gått noe som var i helt andre enden av skalaen, liksom, for å, ja. For å vise at du... Nei, for liksom, det som bra med det forslaget ditt, jo at da har man det, altså, med en sånn litt sånn tøff klokke, så vel det kanskje eneste måten man liksom kan vise at man litt sånn... Tøffing. Det sånn at den andre siden ved dressen, på en måte, mm. om du skjønner. Men det kanskje litt sånn norsk tilnemming også da, å tenke at det det man... det vel kanskje mer sannsynlig at man ser sånne typer med en Patek enn det med en Milsøb. Definitivt. Selv om det tilknyttet noe militært, holdt jeg på å si. Mm. Så, ja. Så hvis Jens Stoltenberg ønsker... hvis du ønsker Watch Consulting... Så er det bare å ta kontakt med klokkelandslaget, så skal vi hjelpe dem å finne det perfekte uret innenfor budsjettet. Jeg tror kanskje det ville vært veldig kult med... hvis han komfortabel med Omega, så hadde det jo vært fett med en sånn Speedmaster 57. Sånn, altså, uten Crown Guards. Med kanskje litt sånn Fotina-lum. På en litt sånn sporty rem. Det tror jeg hadde vært litt kult. Eller en sånn James Bond Seamaster i Titan. Den Commander. Nye, liksom bare, hva for en fyr er dette her? Liksom. Da hadde jeg ja. Det ikke så tillitsvekkende hvis man setter en sånn person gå rundt med en sånn wannabe James Bond. Ja, det hadde vært litt... Det hadde sendt feil signaler. apropos det, jeg så forresten det, en Tintin til saks for 150.000 da. Det jo sprekt. Ja, det også en Speedmaster som kom for en del år siden. Ja. Man spekulerer om det ble produsert i rundt 2000 kanskje eksemplarer. Det var ikke formelt en limited edition. En vanlig moonwatch basically med rød skive eller med rød racing skive eller hva jeg skal kalle det som ingen ville ha. Jeg ble tilbudt en og at da butikken skulle bytte skive til den originale altså, til den sorte ja, for at de skulle bli kvitten. Det er helt utrolig. Ja. Det var for et sted fordi det var billigere fordi Omega solgte den. Det var helt en identisk klokke med en moonwatch, men Omega begynte å sette opp prisene, men Tintin fulgte ikke med, så man kunne spare flere tusen kroner på å kjøpe en Tintin, og det helt den samme klokken, samme kasse, samme glass, samme ja, skive, men unntatt fargen og litt på layouten da, og helt den samme klokken. Det er helt utrolig. Ja. Og det var en klokke som... ideen var vel å lage en Tintin Limited Edition, etter det liksom ryktene sier da, men så trakk jo disse franskmennene, eller hvem det er som eier rettighetene til Tintin, og så det ble aldri noe Tintin Limited Edition, og så måtte de vel selge det da. For det er jo dette mønstret på den Tintin-raketten, ja. Som går rundt randen på skjeven. Den er jo morsom da, men jeg kan jo ikke si at den er veldig fet, for at, jeg kjøpte den jo faktisk ikke, selv om jeg fikk det ekstremt gode tilbudet. Og det er sånn 5 år siden, kanskje? 4? Syke nei, greier, altså. Jeg synes det er litt rart at det går for så mye, men eller rart og rart. Mm. Det er jo forholdsvis sjelden, og hvis man samler på Speedmaster, eller har en veldig sånn særinteresse på Speedmaster, så skjønner jeg det litt, da. For det er jo mye, mange som samler, men sånn at hvis man ikke eier en Speedmaster og tenker at oi, nei, jeg må ha en Speedmaster, og da er det langt ifra den som hadde vært den første jeg hadde valgt. Ja, til den prisen i hvert fall. Ja, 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 herregud. En ny munnvart hadde jeg nok kjøpt. Hvis jeg... Ja, hvorfor ikke? Jeg, bare for å gå litt tilbake på dette med militære klokker, så dukket opp en mail... Jeg må bare poengtere, 179.000 er det som ble lagt ut for, og så ligger det ut for nå. Det er jo ganske mye mer enn
Var det rundt 30, noen av 30.000 som man kanskje kunne få den for, med litt rabatt, kanskje? Jep. 35, var det ikke det omtrent til oppå? Jo, det er sånn, jeg husker at, det husker at den var liksom, det var vesentlig billigere å kjøpe, altså, eller markant billigere å kjøpe den enn ordentlig speedmaster, og du ble liksom forklart at du kunne, at de kunne bytte skive for deg, ja. Hvis du synes den var horribel. Ja. Nei, skal du ha den munnvårs eller? Nei, jeg skal tenke litt på det, men du, hør her da. Ok, ser du den røde her? Den kan du få 10.000 billigere, og så kjøper vi noen sånn skive og sånn, og så sånn, skal du ha den? Som pimp my wallet. Neida, men så ligger det ligger til 100.000 så på Finn, det skal sies. Så det er litt, det er delta der. Jo, men den tror jeg er litt spesiell, at den er aftermarket, eller ikke aftermarket, den er... Jeg tror ikke den originalt ble levert som en Tintin. Det er motsatt, den tror jeg er motsatt. Ja, den svarte originalskiven følger med. At den er levert som sort, og så har noen kjøpt inn rød. Så det er motsatt av den. Det er faktisk vår tidligere gjest, Johnny Rolex, som selger den der til 180. Så det. Det er det, ja. Ja, ja. Ja, ja. Det var en... Nei, som jeg, det er jo spennende prisutvikling. Nei, men det... Jeg blir så vant til det nå, så jeg blir liksom ikke helt overrasket av det lenger. Det, Tintin eller den nye Blank Pan? Den nye Blank Pan. Selvfølgelig. Ja. Da hadde jeg gjort det, så hadde jeg byttet resten av pengene på å mikrosveise bort Blank Pan-logoen. Ja. Nei, det er litt morsomt da. Alright, apropos militære ur, eller det militære tema, så har du en liten observasjon. Det stemmer. Jeg fikk en mail nå for noen dager siden, hvor det var en klokke jeg tydeligvis hadde, som jeg husker jo nå, jeg vet ikke om jeg prater om det, men jeg tror ikke det. Tror ikke det. Men det er, jeg har jo en litt sånn, jeg har jo en drøm da, om å ha en, min sånn drømmeklokke, i hvert fall på papiret, er en drømmehverdagsklokke, er en klokke som har GMT-funksjon, men dykkerbessel, fordi jeg bruker det faktisk mye på de dykkerklokkene jeg har, i forhold til det å ta tiden, så jeg liker ikke kronografer, jeg synes det er for komplisert, jeg liker å bare kunne vri på besselen og time diverse ting, eller ja. Og en GMT-funksjon er jo veldig praktisk. Nå har det vært 2 år med pandemi hvor ikke det har vært så aktuelt å reise til fjerne strøk, men når man gjør det, eller når man driver med business i andre steder og sånn, så er det veldig fint å ha en GMT-funksjon. Det er liksom en sånn mest praktiske komplikasjonen, synes jeg da, sånn. Så det er en klokke du fant interessen for, ikke på grunn av merket, men på grunn av dens funksjoner? Ja, men jeg tror jeg fant merke fordi jeg vet ikke, jeg tror det kan ha vært at jeg har lest om, for jeg synes det er litt gøy å lese om klokker, ikke, altså ikke disse militærklokkene med altså, Milsøb og ja, altså disse, hva skal jeg si, disse dyre klokkene som samlere tenker at nei, dette er militærklokker, og, ja. For det er veldig få i praksis som går med det. I praksis er det jo mer, hva heter den Instagram-kontoen, hvor det er han som... har jobbet i CIA, som driver og legger ut klokker, husker Watches du det? Watches of espionage. Ja, og der også så er det jo, har det jo også vel også vært litt kommentert at det er veldig mye, det går veldig mye i G-Shock, det går veldig mye i, ja, det er jo en og annen Luminox, Sunto har vel også blitt nevnt. Jo, men liksom av de som er blant er som blant veldig vanlig, ja. Og blant spesialsoldater og sånt, men Sangin Instruments er jo et sånt merke som er startet, og det finnes det faktisk en del, eller noen av, det er en håndfull av gjerne sånne amerikanske klokkemerker som er startet av tidligere soldater, og som har fått litt sånn fotfeste innad da, i militæret, på grunn av den at man har et nettverk. Så dette her er jo liksom militære inspirerte klokker, og som også de skryter av liksom har blitt brukt av diverse, i diverse land og sånn. De har en modell som heter Professional, som jeg tydeligvis da har skrevet inn sånn email me when available, for den var ikke available når jeg så den første gang. Det tror jeg er over et år siden. Og det er jo da en 43,5 mm diver kasse i sånn
Ja, det den børset eller den samblås? Den ser litt sånn samblåst ut. Det sånn, litt usikkert på den finishen, ja. Den samblåst, ja. Den samblåst. Ja, for den ser jo litt sånn der sinnaktig ut, og det jo kult. Jeg synes jo det kjempekult, en matt finish. Og så kan man få den med... Nei, vent, den GMT, brushed på toppen. Ja, den det, ja. Og så det jo polerte kamp, den jo polerte den... ja, den der chamfers, chamfers. Jeg tror det bare ja, det faktisk fotografi som lurer oss her. Det det altså? Brushed finished case with polished chamfering. Åh, ja, den faktisk, jeg ser den okay. Ja, det litt synd så, ja. Nei, den jeg synes den har vært kulere med samlås. Men nei, men den fortsatt kul da. Den andre modell hos dere som samlåst. Eller GMD ja, GMD, GMT som man kan velge. Da ville jeg selvfølgelig valgt vanlig dykkerbesel med minutskala. Og så sort skive eller sjøblå. Jeg synes den kulest med sort. Og så kan man ja, man kan faktisk få kassen i DLC også, sort DLC. Kanskje det hadde vært veien å gå. Det kan bli litt altså jeg pleier jo vanligvis å styre litt unna det, for jeg liker ikke det at den type finish, selv om en del av det kan være noen har jo en sånn sort finish som veldig veldig sterk. Men de fleste av dem blir jo ødelagt hvis man dytter bort i noe. Det ser penere ut med en liten ripe i en kasse i et naturlig materiale enn en som behandlet med en overflate behandling, hvor det blir sånn der hvitt, eller altså en sølvfargete sår i kassen. Men på en sånn klokke så kunne det kanskje fungert da, med en DLC, for da gjør det ikke noe om den egentlig blir litt slitt, at det ser kanskje egentlig litt kult ut. Oransje minuttviser og oransje GMT-viser, men det jo da en kvarts klokke, sveitsisk ronda. Og det morsomme at når du fikk e-posten den, så var den tilgjengelig, men det den ikke noe lenger. Nei. Jeg hadde den i handlekurven, og så fikk jeg kalde føtter, og så gikk jeg tilbake litt senere, og da var den solgt. Husker du hva prisen var? Ja, jeg mener det var rundt 650 dollar eller noe sånt. Ja. Hva synes du? Designet jo litt sånn... Det sier meg jo ikke veldig mye om merkevaren, på en måte. Men nei. Det kan jo være en charme i seg selv, det, at det veldig... At de kun liksom har valgt det de mener hensiktsmessig, og ikke noe mer enn det. Nei. Ja. Jeg likte bedre, altså denne modellen vi snakker om, den heter jo, som sikkert nevnt, Professional. The Professional. Og så har det en modell som heter Kinetic 2, som også litt morsom, med kronen på venstre side. Også med GMT, det synes jeg var litt fett, faktisk. Men det er ikke noe jeg hadde brukt egne penger på. Nei. Så hører du det, Sangin, hvis du sender en klokke til deg, så tar han imot den som gave. Neida. Da hadde jeg heller kjøpt en Serica GMT. Selv om den ikke har dykket. Hvor mye år er det den ligger på igjen da? Er de omtrent samme pris? Eller litt den koster 15 000. Ja, det den. Nei, da hadde jeg heller kjøpt Sangin Instruments Professional. Ok, Sangin. Ja. Nei, men jeg synes det litt kult, og det litt kult med en del av disse mikromerkene som... Mikromerker har jo blitt så mainstream, så dette her jo fortsatt et litt sånn mikromerke som litt utenfor den mainstreamen av mikromerker, da, for å si det på den måten. Og det synes jeg litt sånn. Litt artig. Jon Henriks hjørne neste spalte. Det er ikke neste spalte, det jo den første faste spalten vår. Skal jeg lese opp spørsmålet? Ja, vi har jo fått litt... Det står jo dere faktisk, men vi tar det, det du som svarer. Vi tar det sånn. Jon Henrik Sjørne, hva mener dere om fenomenet om at nye klokker skal knyttes til en hendelse, kjøretøy, etc.? Hva mener vi om det egentlig? Spørsmålstegn. Det brukeren Mare Leo. På tidsson.no. Det skal sies. Marelio. Nei, altså, jeg synes jo det jeg forstår jo appellen ved det. Og det jo et veldig enkelt, jeg vet ikke om jeg skal kalle det triks, ja, men det jo en veldig sånn enkel greie da, at det jo mange som har et litt sånn her sentimentalt forhold til diverse ting, og så får man noe som man kanskje føler. Det en veldig enkel måte å
å føle en eller annen connection med et produkt da, når man begynner å fortelle historier og ting som kanskje ligger litt sånn nært, om det er ja, om det er Flåklypa Grand Prix, eller om det er Tintin, eller om det er noe militært da, som jo mange klokkemerker bruker. Mm. Så jeg har jo veldig stor forståelse for det. Jeg har litt problemer med det når det på en måte bikker over til å bli mer en slags sånn memorabilia artikkel enn det er en klokke. At det blir såpass mye historie at selve klokken forsvinner liksom litt inni dette her, at det er alt skal liksom, at det er mer et ja, et samlerobjekt da, enn det er en klokke. Og der føler jeg også at mange egentlig bikker litt over. Nå har det blitt mye sånn at jeg har brukt denne som eksempel da, men altså denne horisen da, som er faktisk en, og det har jeg vel ikke nevnt, eller jeg nevnte det kanskje i forrige episode, at det er et samarbeid med Colson Aviation, eller noe som er en, hva er det man kaller det, en brannflyselskap, eller noe sånt noe, som driver og slukker branner rundt omkring, med store fly hvor de slipper sånne vann, ja, man sikkert setter på YouTube, eller på TV, eller kanskje også IRL for noen. Men det står jo bare med liten skrift på baksiden, og så kan man jo si at den røde skiven som disse markedsføringsbullshitterne hos Ori skrev, at det var, nei, det er sånn som det ser ut når du flyr og ser ned på det brennende skogen, eller et eller annet sånt. Men det er jo bare bullshit da, men altså, når det er såpass subtilt, så synes jeg det er greit. Ok, så er det noen brandmenn som synes dette her er fryktelig stas, eller noen som synes dette her er kjempefascinerende med sånne fly som driver og slipper masse vann nedover skog, at de liksom føler, å shit, denne klokken må jeg ha. Og greit. Noen norske klokkenerder fra Fredrikstad. Jo, men altså, det er jo ikke det jeg bryr meg om da. Det er jo designet for meg, så er det designet, og det er det jeg også mener, at det kan funke da, når klokken er såpass, når den linken til disse historien som fortelles er såpass subtil, eller at man ikke er avhengig av historien for at produktet er bra. Det er liksom når man er avhengig av historien for at produktet skal gi noe mening, da begynner jeg å falle litt av. Jeg må da si meg enig, det er litt sånn horribelt med sånne. Hvis objekt og historie ikke har noen reell kobling annet enn for klokkens, eller for markedsføringens skyld, eller for klokkens skyld, da, så synes jeg det liksom blir horribelt, på sett og vis. Det kan fort bli horribelt, men mindre det gjøres med finesse, og det er jo ikke alltid. Så for mange, det er jo litt indikativt at hvis du må finne opp så mye pizzazz rundt klokken, er det sånn at den da ikke står på sine egne ben eller har meritter ved produktet i seg selv, annet enn denne historien som er pakket på utsiden, som bare er intangible, for å si det på veldig norsk. Da føler jeg at det er en sånn historie som man har laget for at det skal være enklere for folk som jobber i butikken å selge klokken, for å si sånn, denne klokken ble laget for å hedre kontorstolen til John D. Roosevelt. Og det er en skinnbit fra stolen hans i rotoren på uret. Tenk på det. Det er kanskje det neste store uret. Nei, det er mye rart. Men egentlig da, egentlig er det så veldig mye forskjell på det. Skal vi si, når du nevnte det der da, så tenker jeg på det merket som nå heter RJ Watches, som blant annet hadde Titanic DNA-klokkene, hvor man har biter fra Titanic, visst nok da, i klokken. Ja. Why? Det er sikkert en kjempe, kjempe liten del av noe metall eller noe da, som sikkert er smeltet ned eller ja, plassert et eller annet sted. Men er det, og så forteller man liksom historien rundt det, og at det liksom har noe med det Titanic å gjøre og sånn da. Men er det egentlig så veldig mye verre
sånn markedsføringsmessig enn en Speedmaster Moonwatch. Hvor man bare melker dette her med månelandingen, så jeg har melket den nå i mange år. Det kommer litt an på hvor langt ut I prosess man på Omega Speedmaster kan du sikkert melde, du kan sikkert altså, du kan sikkert bruke det argumentet. Men jeg tenker, på denne klokken, så, eller altså på den Titanic-klokken vil jo det være, jeg vil jo synes at å kjøre den storyen vil være rart fra the get-go, mens på en Speedmaster så vil det kanskje være rart nå, hva blir det? 70 år etter lansering, på en måte, eller 50 år etter lansering, ja. Mm. Om man skjønner. Ja. Det som et, ja. De Omega Speedmaster melkte jo ikke Speedmaster fra første øyeblikk. Nei, jeg satte litt på spissen her da. Ja, jeg vet men, det, men da kommer jeg her med... For jeg mener det jo, jeg tror det mange nye klokkefans som bare vanlig den standardmoden å gå I liksom det at man synes det kult fordi det har noe med månelandingen å gjøre. Mm. Og så blir det liksom automatisk noe mer av... Men klokken var jo faktisk ekstra, med på månelandingen. Den Titanic-klokka var jo ikke med på Titanic, og jeg vet ikke om deler det hadde vært noe deler av den var jo med å hylle uansett på en måte. Ja, det, deler av den var jo med på Titanic da, det jo det som poenget, Nikolai. Ja, I retrospekt så en slags tidsmaskin. Du får ikke noe månestøv på I Omegaen din. Nei. Så... Takk Gud for det. Nei, jeg bare tenker liksom at det kanskje begge deler litt en uting, sånn eller I hvert fall personlig da, så synes ikke jeg så veldig mye om om den der markedsføringsaspekten. Alt med måte. Men Omegaen jo grunnleggende en fin klokke, da. En pen klokke, en kvalitetsklokke, og, der og det jo for så vidt også den Romain Jerome. Klokken jo sikkert ikke så dårlig den heller, men det jo litt mer et smak som, et design som kanskje ikke like... Lett å fordøye. Som like pent, nei, ikke sant? Neida. Det men ja, vi jo egentlig ganske enige da, i forhold til det med disse historiene, og det viktig at ikke klokken som produkt drukner I hele... Drukner. Og hvis du som hører på har et spørsmål å sende inn I Jon Henriks hjørne, vennligst send den til Jon Henrik, eller jhh@tidssonen.no, eller nikolai.gilenfinansavisen.no, eller på våre respektive Instagram-kontor, eller I tråden på tidssonen.no. Eller I vår Facebook-gruppe, ja, som bare også. Heter Tidssonen. Der det veldig fint og enkelt å legge. I kommentarfeltet på YouTube. For vi har også en YouTube-kanal, vi må huske å be folk om å prenumerere, eller abonnere. Litt rart hvorfor jeg sa det på svensk der, det uvisst. Ja. Ja. Så vi vil naturligvis minne om det før vi går over til gullkorn på Finn. Dagens gullkorn, det jo ikke et objekt, men en liste som Finn selv postet ved årsskiftet, som en slags oppsummering, hvor man da kan se hva var det egentlig folk søkte på Finn.no I 2022. Og vi klikker oss inn på Oslo, fordi det verdens navle, og da får vi følgende toppliste. Nå går vi fra 1 til 10, altså fra mest søkte til, ikke minst søkte, men ja, nummer 10 mest søkte. Jo, Henrik, du har jo sett listen, så det blir jo noe til å spørre deg, hva tror du? Men, altså, jeg synes jo at mixen veldig morsom. Ja. Nummer 1, sofa. Nummer 2, Rolex. Nummer 3, gis bort. Nummer 4, spisebord. Nummer 5, sykkel. 6, kommode. 7, gis bort Oslo. 8, sovesofa. 9, hagemøbler. 10, skrivebord. Så det antageligvis veldig mange I 2022 som har fått seg en ny sofa og Rolex. En av de, og en av tingene ble gitt bort. Så jeg tror heller det var sofaen med flekk på enn Rolexen med flekk på, som blir gitt bort. Ja. Men det finnes jo også litt sånn sofa-flippere, gjør det ikke det? Som driver og kjøper gamle sofaer og renser de og sånn. Renser de og selger. Ja, sånn renser, sofa-renser, apropos det, altså, jeg veldig lyst til å kjøpe meg sofa-renser, bare sånn for å ha det, og fordi det også funker å ta interiør I bilen. Det ganske billig å leie det.
Ja, på Finn også faktisk. Jeg har sett det der sånn 100 kroner dagen for en sånn kershi. Jeg ville aldri leie det på Finn, men fordi jeg vil ikke leie lommene til disse sofa damprense investorene, men det finnes jo sånne firmaer som leier ut oppstartsselskaper som har begynt å spesialisere seg på å ha sånne verktøyutleie og sånn. I hvert fall her i Fredrikstad så har vi en sånn shipping container som er innredd med ulike verktøy og sånt som man kan gå og låne. Ja. Det er ikke mange kroner det koster å leie en sånn damp. For det er jo ikke sånn man bruker så fryktelig ofte. Nei. Men hva synes vi om nummer to Rolex egentlig? At det er det folk i Oslo virkelig søker på? Nei, jeg synes det er litt overraskende, jeg må si det. Ja. Jeg hadde vel egentlig også synes det var litt funny bare om du hadde vært inne på topp 10 i det hele tatt, liksom. Men det sier jo litt det sier om jo hvor litt. Folkelig litt. Rolex. Hører du det, Jean Fredrik, du får? Nå må du sette opp prisen, nå har det blitt alt for folkelig med Rolex. Alt for folkelig, og du er jo en litt sånn, kommer fra en litt sånn nobel familie, du i Schweiz, du vil ikke ha alle disse... Nei. Han vil ikke ha meg på listen over sine kunder. Nei. Så... Nei. Ja, men det var jo festlig at det kom på topplisten i det hele tatt. Men jeg tror det har vært det en god del år tidligere også. Har det det? Ja, i hvert fall i fjor, vil jeg tro. Det kanskje det sånn der hype-bølgen, den følger den, så kanskje vi ser Rolex på plass nummer 10 i 2023. Ja. Og da er det gis bort sovesofa, som nummer 1, kanskje. Nei, sovesofa. Sovesofa. Det tror jeg faktisk jeg aldri har søkt på. Men jeg har søkt, på sykkel og skriveord, det har jeg, men ikke så generelt. Nei. Nei, jeg har søkt på... Og jeg har søkt på Rolex når jeg skulle finne gullkorn til Finn. Jeg har gjort det også. Det er sikkert våre prompts som har, som har resultert dette her. Apropos Rolex, har du noe du ville snakke om der? Ja, jeg synes det litt morsomt, fordi folk følger jo med på... Jeg føler jo de fleste har godtatt at det er et krakk, et Rolex-krakk, eller hva man skal kalle det, men jeg tror det er morsomt, for jeg har lest fullt litt sånn diskusjon som har vært på Tidssonens forum, hvor det har vært mye spekulasjon, eller mye prat nå, rundt dette her med hvor enkelt, eller hvor lang er ventetiden på en Rolex nå, hvor, ikke sant, den biten der, å få kjøpt i butikk. Og der tenker jeg jo litt sånn at det er, og så virker det som om noen nesten bruker det litt som sånn der bevis på at nei, det er ikke så veldig, det er ikke noe særlig nedgang i etterspørsel og bla bla bla, men altså, det vi har pratet om primært da, og det jeg har gått og uttalt meg om til diverse medier nå i, sikkert nå, i hvert fall nesten 2 år, det er jo litt det der at man synes prisen i annonsmarkedet er inflaterte. Det handler jo ikke noe om det at nå skal det bli Rolex til alle. Nå skal man kunne gå inn hos Bjerke og få både 1, 2 og 3 Rolex i stål på rappen. For det har det jo aldri vært pratet om. Det er jo ikke det vi snakker om når vi snakker om at markedet er ned og den biten der. Det vi prater om, det er jo mer enn den der at man får en korreksjon og at man får ned prisene som har vært i annonsmarkedet, som jo tidligvis har vært veldig, veldig, veldig mye høyere enn utsalgspris. Det at det skal bli enkelt eller enklere å få tilgang på Rolex over disk er jo liksom en sånn, det er jo helt den siste effekten man vil se før alt dette andre skjer, for så lenge det er penger å tjene så vil det jo være folk som vil ha det som en hobby og prøve å komme seg på ventelister og ta ut klokker og flippe de rundt for kjapp profitt. Spørsmålet er jo heller kanskje da hvor langt ned man skal før de, og ikke bare i klokkemarkedet, men også ellers før de menneskene som bedriver den slags type ting må bruke pengene sine på andre ting, eller at det premiumet man får er såpass lite at man ikke orker å, eller tape seg den jobben da, og holde på med dette her. Så ja, det går an det at det er en veldig stor nedgang i veldig stor prosentvis nedgang i annonsmarkedet, og det at ikke det blir noe umiddelbar stor endring ut hos AD. Selv om jo faktisk, jeg mener jo det altså litt sånn anekdotisk da, at man har, uten å ha undersøkt det sånn veldig nøye, virker som at flere har fått klart å komme seg på lister eller klart å få kjøpe diverse klokker.
Og at ventetiden faktisk som av det jeg har inntrykk av, er i mange tilfeller blitt redusert. Men så er det spørsmålet om det skyldes leveringene fra Rolex, er det andre ting, er det, og det kan være andre steder i verden. Det er jo så mange ulike sammenhenger her som påvirker dette. Litt markedsinsikt der. Litt markedsinsikt. Vi skal avslutte med en sånn en nyhetsartikkel. Ja. Som litt relatert til klokkedealing. Kanskje et forsøk klokke. På. ja, ikke sant? Kjøpte klokke for 500 000 kroner. Kvinne pågrepet. På nyttårsaften ble en kvinne i 40-årene varetektsfengslet i 2 uker siktet for grovt bedrageri. Samme dag som hun fikk 1,4 millioner kroner på konto, kjøpte hun en klokke til ca. 500 000 kroner. Det kommer frem av en fengslingskjennelse fra Vestfold Tingrett, skriver TV 2 Nyheter 3. januar 2023 klokken 10.00. Et raskt Google-søk hjelper deg å finne artiklen for de som, du som har lyst til å lese hele. Men, står det noe mye en klokke der, eller? Det gjør du ikke, for det var jo det de ikke hadde kommet frem til i denne artikkelen, var det at de ikke hadde funnet, altså de ikke hadde funnet ut hvilken klokke det var, eller butikken ville ikke si hva det var, eller noe sånt. Nei. For det var hos Christensen i Oslo, ja. Dette her. Og de... Hvilken klokke tror du det kan være da? De selger jo ikke så de mange. De har jo brukt klokker. Brukt klokker, ja. Så har de kredor, eller de har solgt noen kredor, kan det være en kredor Eichi 2? Ja, da vil jeg tro at det vedkommende... Altså denne svindleren da, som ville bli kvitt cash på kortet fortest mulig antageligvis, ikke visste så veldig mye om klokker, eller visste veldig mye om klokker. Ja, det liksom, det enten, enten eller. Eller. Det er faktisk ikke noe midt imellom. Det enten eller. Det enten eller. Det såpass hardt. Det enten eller. Sånn, det jo litt sånn finurlig case. Jeg tror hun ja, hva var navnet? Nei. Hun horolog... Nei, men altså hun må jo nesten være... Ja. Man skal være ganske inne i klokker da, hvis man, både det hvis man klarer, å, eller tenker at nei, nå skal jeg svindle til masse spenn, og så skal jeg hvitvaske de ved å kjøpe en Credor Eichi, eller og, også det å klare å få solgt den på en fornuftig måte. Det, ja. For det jo fryktelig sjeldent klokker dette her, og for de som ikke vet, så jo dette her, Credor jo et merke som eide av Seiko. Her i Europa så kjenner vi det kanskje mest som et sånt toppmerke som ligger over Grand Seiko, selv om det egentlig er et merke som heller ligger litt på siden av Seiko, for å kalle det da, hvis man ser på i Japan, hvor det også finnes en del rimeligere Credor-klokker. Men dette jo klokker som, i hvert fall denne Eichi, som koster rundt en halv, jeg tror den koster rundt en halv million, klokker som blir laget med et veldig sånn stort inne... veldig mye bebruk av manuelle prosesser, og ja, de har et sånt lite atelier på fabrikken der, hvor det sitter en håndfull urmakere og bare konsentrerer seg om å lage disse super, super Seikoene. Ja, det kult, jeg liker en god del av de, og så det noen som litt rare. Nå kom den saken, da tror jeg vi sier takk for oss, og runder av. Dette var en podcast som heter Klokkelandslaget, for de som ikke vet. Husk å følge oss på YouTube og Instagram, og sjekk ut tråden vi har på tidszonen. Og på Facebook så er det en egen tidszonegruppe hvor du kan stille spørsmål og diskutere eller ta bilder av ditt ur og poste i gruppen. Gjør noe det. Og husk å rate dette programmet da, gjerne med topp rating. Vi liker jo å gjøre programmet, og vi vil gjerne fortsette å tjene dere med lyd. Har du noe å si, Henrik? Nei, jeg synes det var veldig bra, ja. Det er bra, Nikolaj. Etter hver klokkelandslag en podcast fra Finansavisen i samarbeid med tidszonen.no. Takk for nå!